Ja, hej tid. Välkomna ungdomsmöte kväll i Ebenezer. Vi får börja med att sänka några sanger och här kommer vi börja med bön. Så därför sanger vi kväll till er till skapte med. Du skapte mig och du frälste mig så jag kunde jag lov priset här du visste väl och bjärga i mig från sig din byen min Gud du gavst dig så jag kunde få all liv och överflöd du skapte mig och du frälste mig så jag kunde jag lov priset här du visste väl och bjärga i mig från sig din byen min Gud du gavst dig son så jag kunde få allt överflöd till byen min Gud du gavst dig son så jag kunde få allt överflöd jag given mot allt mot liv till tog bruka mig herre jag given mot allt mot liv till tog bruka mig herre jag given mot allt mot liv till tog bruka mig herre jag given mot allt mot liv till tog bruka mig herre din byen min Gud du gavst dig son så jag kunde få allt överflöd din byen min Gud du gavst dig son så jag kunde få allt överflöd Ja, så syns jag vid Herre Gärsta. Herre av hjärtat, du käror märst klättur min styrke och värja så störst du ers min herre, innehåll och vaje för som du god för en klättur så du Herre av hjärtat, du käror märst klättur min styrke och värja så störst du ers min herre, innehåll och vaje för som du god för en klättur som du
Ongen kan mätas vid det. Ongen kan mätas vid det. Du svärdur, röjner höjla vår rätt. Dina mått du är. Min Herre och god. Ongen kan mätas vid det. Herre av hjärtat och kärur med rest. Klättrar min styrke och berga så stärkt. Du min Herre, himmel och varje. Kvar som du god, kvar en klätter som du. Ongen kan mätas vid det. Ongen kan mätas vid det. Du svärdur, regner heila vår rätt. Dina mått du är. Min Herre och god. Ongen kan mätas vid det. Ja, så en för tack. Välkomna ungdomsmöte kvällt och i Ebenezer. Vi får höra en tal från Jägon Reinerst och så färsinges den samman. Och jag ska tacka för bilmöte som var sommarkvällte av Glasser. Att det har gått och så just när jag går och gott man kan ha mötes så samman. Så jag vill lägga löten i Herren center. Gå god. Tack för löten vi tar samman här i kväll och god att vi kan ha möte och hämta maten Jesus och att du måste ha ett lockon en kväll till Jesus och jag någon talna, jag gick vangot och jag sen jag någon sanchen Jesus och vi må uppgörs då och tack mot din boskap i kväll. Amen. Ja, så gick man kommer tala så sen jag vet en sang att jag att till Jesus när. Jesus när tam salig sjuk så att sånguren tackna mar. Ta emot det svang, gråter rann och vajt och vetlar rann. I Jesus när ta nått myrsk och iver hon drasslan vann. Ta trång och kaos, inte sasta kljós, via mötnen möjlig ser han. Ja, han när, vajt han när, han säger mig hjärsta rört. Ta i natten långer och lögn trånger, vi att sarmor när. Jesus när, ta vajk och vattfine frostinges rutte mot. Ceremone tar, when it djup och sar, vill han stia snavande för. I Jesus när, ta have mista av folk och när dyras vän. Han tar en borg och tog djup och sorg. Ska han med ta han när. Ja, han när, vajt han när. Han säger mig hjärsta rört. Ta i natten långer och lögn trånger. Han sarmor när.
seima hjärsta rört. Ta ui nokten langer og lagen trånger, vi jassar munnen. Ja, gjør så vel, Jakob. God kveld. Ja, en finner, hjertelig velkommen å møte i kveld i Ebenezer. Vanlig har vært haft en god dag i dag. Solen skøyner bare om og nyan, og grelt til noen øyla vekker der. Og sen stenen har veist noen øyla vekker. I kveld kommer jeg at tala ut fra Johannes evangeliet kapitel 18 og vers 38. Hugsa særlig om det fyrra som Pilatus sier her beint. Kvært sannleikje? Nå at døvom det blivet øyla populært, eller hever det vært en av tog at tas om sannleika som noe som imist fra en person til en annan person, til at sannleikje relativer. At det som sannleikje for det nødvendigvis ikke sannleikje for meg, men til ordan, til tøyna mening, og jeg har mina mening. Jeg har fått hitja sin rett hva skriften sier om sannleika, hva sannleikje for nekka, og det som først og fremst at hitja etter det som vi vujjante, til hver Jesus og hva sier vi at Jesus heimsus frelsare. Hva bytja vi til av? Så det også om det som Jesus får døgnet, som ditt åiva har hørt at Jesus var krossfester av Golgata, og at han sier at egen reis opp atter. Hette ikke bare en tom utsak som vi bare slanger ut og sier, men så det bare, og ikke her nekka bytja til av. Nå det en forsåleis at krosssteie og oppreis Jesus den mest dokumenterede søvlige hendingen vi fått søvne, eller i gamle søvne, som overhøver nekret i hent. Og ikke bare ut fra tog som vi har skrivet i skriften og i evangeliet over hans hendingen, men eisene vi søgner ja. Tog kan det ikke være nøkken i vi og i at hos mævren ble krossfester. Sjåan det det flekson ivastoi om det velja passar at han reis opp atter. Men det vittnar søvan eisne fyrir okkom at grøven var tom påska morgon. Og hittar vi etter argumentasjonen som og fyrir hessom, så der, eller som i måte tog at grøven var tom, så hese argumentasjoner i langten ikke haltbærar. Tog det allar underførsler fra tog som vi ikke kommer rundt om og til at grøven virkelig er tom. Så da vi hokser om dette her, men om det virkelig passar at grøven var tom påska morgon, hva har vi til å si for okkom? Har vi til å nekka tuttning for okkom, godt vel 2017? Er det nekka som relevant for okkom i det? Ta vi hitja etter tog som henter hessa togina, og så særlig om oppreis Jesus. Vi kunne ikke komme rundt om til at grøven var tom påska morgon, og vi leser i evangeliet at det skriftlærte og beina veien kommer vi forskjellige søvn om hva det som hent. Jo, lærersvannet Jesus var ferdig sted ved Løydsnån og så videre. Men hette ikke sånn at atra en underførsla, tog vi hukse om til at her var det hos at gjøtar, og dette var hakt tog. Det kunne ikke nema vi nega løyk eller nega sår, til så var det der avregner sambar slående, og kunne ikke ete av påskalampen, som vi jo var tradisjon til teibom, at gjerra påska det. Så vi hukse av om hver avverskan hette hever haft av heimsøvna. Vi sørger til dømes at
at tøyen som vi råkner ut fra, vi råkner ut fra Arne Krist og etter Krist. Tusen sutja vi at Jesus som har sagt en søvlig dokumenterade personer har haft en øyelig stora avvirskan av hemsens samfunnet. Men ikke bare til, men mer enn til eisene, hvordan står det avvirskan Jesus hever og først einstaka menneska her og gjør. Så tar vi også om dette som Pontius Pilatus sier, men hva sannleggje? Bibelen lærer at det noe som sannleggje, og det noe som liggen. Det ikke som i middelen hans bæge. Anten så passer det, eller passer det ikke. Og at det generelt noe som sutter i døgnet, kanskje særlig de tar tekster som Johannes vil skrive. Han som skriver evangeliene og Johannesarbrøvene og åpenberingsene, at han hever nekva kontraster og utkjøsar. Han tar seg om ljós og myrker, han tar seg om lign og sannleika og så videre. Kanskje vi stoltleikar vi merker at i tjøkken evangeliene og i Markus, Matteus og Lukas vi året sannleik nevnt eina fernar i øtlige som trimmen evangeliene. Men i Johannes evangeliet blir det nevnt 21 ferner. Tusen sutja vet at Johannes legger en stor dent og hva sannleggen fyrir neka. Og tatt også om at Johannes evangeliet aller helst var skriva at han har hinnet tro evangeliene våre, så det aller helst tog at det var ive sottrom om det velja passa i. Dette evangeliet som var prætika rundt om i heimen om en mann som var rist oppatter for at han deg. Vi sutja eisen i samkomnen i første tøyene at imenska lærere snøyjas inn i samkomna, og en av det som det som vi der kjenner som gnosticisme. Altså at man sår iva om Jesus verla vært han som han sier så verda, at Jesus bare var vanligt menneske, men så fikk heite Kristus setten i løyvnen ta han var døpter av Johannes døyparen. Og så gjerne ta vi Jesus hekk av krossen, ved hente heite tidsi av honom fra gode, såleis at Kristus omgått en døye, men bare at menneska Jesus døye, og hekta lærer skriften jo ikke sannleggje. Vi leser jo i Gamla testamentet flere ferier om en som skulle komme, tverrferier, og til hesen Kristus vi tås om. Fyrre ferier skulle han komme, at dødja for synder heimsens, og æreferner skal han komme og sette sitt rydtje av stålen til oss vi kjenner som tusenar og rydtje. Men så tar vi også om dette. Om dette en sannleggje. Om det sannleggje at Jesus døye lenge frutja det. Og det somleis eisen sannleggje at Jesus reis opp etter påska morgon. Så måtte det være sagt at mest at Jesus han som han sier så verre. Det mester at Jesus god. Og det var også om det som Jesus sier, som at det var sagt at eisen passa. Og her også særlig om det som han lovar, at han ena fernar skal komme atter. At ena fernar skal komme atter og teka sank om søgna, heim til søgn, og søgjane kommer trångdartøyen at han har til. Og hette er stor relevans for meg og til i det, tog om det passar at Jesus reiser opp. Så det eisen en sannleik ut at han fyrir kommer atter, som du sier, og til nega som vi må teka, og i største alvara. Særlig at det også om det, som Bibelen jo lærer om, at menneskene hever synda, at menneskene hever just det som hever vært skreft og i om Herrens. Særlig at det også om dette, at vi grunnet det av det som Bibelen sier, som jo årgods. Og det kunne vi gjøre, se i jøsten av tog, at Jesus han som han sier svære, til alt gamla testamentet, peikar og ein som skulle gjøre akkurat det som Jesus gjør det. Og ettersom at Jesus langt hever livet, han langt deg for syndene einafer, og han langt risen opp at det, tuskilt, så kunne vi kvile ut i at det som gamla testamentet sier og lærer oss om, at det eisen i sannleggje.
Men eisne til at Nya Testamentet så vidt eisne eia, som jo byggt av hentan personen Jesus Kristus, at så må til eisne være sannleggje. Vi leser i Rombrevnen kapitel 3, vers 23, at alle hava synda og teimen fattast dårligt Guds. Vi leser videre i Rombrevnen kapitel 6, vers 23, at lønnen og synden djever deie. Torskilt kunne vi ikke komme rundt om til at alle mennesker hava synda, og at lønnen og synden djever, at han avleggen og synden hever visser, deie. Men det er det eneste som Bibelen hever sier, her så vi vidjande. Vi leser i Hebreabrevet 9, vers 26, at eins og menneskene lie at dodja einafer, og heretter domer. Nemlig hekta at har vi einafer skulle stå ut ur hesten heime, så skulle vi fære inn og i avleggen. Og nå det einafer såleis, at avleggen hever ikke bare ein sted, men hever 2 steder, og hekta tyverre ikke snakka som vi kunne tåsa rundt om. Jeg er mer enn feien bare vil tåsa pen og bløy år, og bare tåsa om hvordan godt og deilt alt det men det får jeg mye til, så jeg vil heller fortelle at det sannleggene så som han og ikke fjalla fyrir der at om du utan Jesus, så du fortapt der. Du eier unga glede, du eier unga fri, og du eier unga vogn. Og det sjálvande. Så vi kunne jo glede seg ved tog som vi leser om i Rombrevnen, kapitel 5, og vers 6, og vers 6, og så gang. Så medan vi enda var måttleis, til mester, at vi ikke kunne gjøre noe. Vi var utenfor, og ekne gjerrer, vi hadde noen avvurskan og støvna, så vi jo. Medan vi enda var måttleis, døye Kristus, da tøyen var kommet, fyrir godleis. Neivan for nekar at dødja fyrir en rattvisan, fyrir en gåa kunta være at onkre hei haft måte at døy. Men god viser kærlega sønn til okkara, vi har Kristus døye fyrir okkom, medan vi enda våre syndarar. Og hugsa hetta, at til medan vi våre i okkara synd, medan vi enn høtti okkara feiler, til å ta av Jesus døye fyrir okkom. Til å ikke ta vid våre gå i egen gods, at vi tar til fri vid god, eller ta vi tar til gjørsnaga som tokkast herran om. Til å ikke ta at vi var frelst, men til medan vi enn våre syndare, medan vi var måttleis, at Kristus støye fyrir okkom. Menga meir skulle vi tunne og ta vid nu det ratteskjørt i blå hansara, vi honom vera frelst fra vreiene. Vi hugsa om disse årensna som Paulus brukar her beint, at vi ratteskjørt i blå hansara, og vi frelst fra vreiene. Hette øyla tuttningar mykje er skylja, at vi vilja ikkje at nekar skal halte at vi avleggsna kan dom av nekar anna menneska. Til domren langt og lagtur. Hessen heimer oppetnusent. Hessen heimer ikkje et verande sted. Og det bare en spurning av tøyen nær tøyen, så hessen heimer ferden at enda. Så leiet han meg atter til hentan spurningen som Pontius Pilatus spurte Jesus i Johannes evangeliet, kapittel 18. Hva sannleggje? Den store ironien ut at Pilatus spyr Jesus etta, at han sønne venter seg ut til fjeltene, sier han hos årene, jeg finner ångan skild til honom. Utan han vet at han hever Pontius Pilatus her, først så Iva og hva sannleggen for nega, men så han eisne sjálve svære spørningen som han sier til Jesus. Sannleggen at hesen hever ikke skreft gjørst. Og det var nemlig poenget vi først kom i Jesus. Han skulle komme her, god gjørtes menneske, til at jeg og to har syndet imot gode. Vi
har gjort det som vi skreft for gode, og til ikke måte som vi kunne rettvisere til feilene som vi har gjort. Vi kunne alltid si årsaker for at vi tar brått til lovene, men det er derfor så at tar vi standa for en dome, og så være dømt for dere gjerder, så nytt at det ikke bare sier årsaker. Ta mest ikke at gjerder som du har gjort, fettler bort i åndsjen. Somleis nytt at det helter ikke at du stender frem for domaren, og han dømer det, at du bare sier, årsaker dommer, det kan være fint at du dømer for disse syndene som har gjort, men et sikvis er ikke på det. Tusen kan disse dommer ikke være tilnægget. Vi vet at så hanker det ikke sammen. Så at en av henne stender frem for en dommer, og han dømer det for det synd som du har gjort, så kan du ikke slippe undan domen. Og dette domer som i sånne heime, som vi leser i Jøkken skriftene, at det som heimer dømmetor, han ikke verande sted, og en dag så skal alle heimer som vi kjenner en dag, være kastet over i eldsjekven, til så vidt kallar for helvete. Tog det så reelle tutninger mye, at kynna mån av at det en sannleidje, og det flere likning. Det kan ikke være flere sannleikar. Nå det en forståelse at sannleidje ikke relativer. Sannleidje og for alltid å være absolutt. Det som var sannleidje i jar, eier eisen å være sannleidje det. Om det som var sannleidje i jar, ikke sannleidje det, så det en og alene tog at det som en for hver sannleidje i jar, virkelig ikke hver sannleidje. Og til Jøsson Heson, at jeg vil kunne gjøre det her, som hører meg i kveld, evangeliet, som kraftgods, kvarjen til frelse som tror. Evangeliet ikke bare år. Evangeliet ikke bare en bådskap, evangeliet ikke en rørsla. Evangeliet som Peter sier, og i Apostelsønne 4, at evangeliet kraftgods, kvarjen til frelse som tror. Og det det som jeg vil legge dent for anfyrt her i kveld, at om du utan Jesus, så du fortapt, men du nøyest ikke at enda tunna nei herbeint, tunna nei sorg og storan. Til at oi honom, oi Jesus Kristi, eier vi denne glede, vi eier en fri, og vi eier en vån. Han lovar okkom at sykva vi honom, så skal han fyrirgeva okkom, synder okkara. Og i hoksen nemlig om hetta, så vi leser i 1. Johannesbrevet, kapittel 8, vers 9. Johannes, det er sånt det samme som skriver evangeliet, setter øyla greit fram i djøkken brevet til seg, kontrastene som mellom ljós og myrker, og imest annet som symboliserer det samme. Og han sier såleis i vers 9, kapittel 8 vers 9, at gjort av vi synder okkara, han trofast og rattviser, så han fyrirgjør okkom syndene, og rensar okkom fra atler åratvise. Men så han det tver søyer av somme krone. Vers 8 sier han jo såleis, at sier vi at vi ikke har synd, så darar vi dere sjølvom, og sannleggen ikke ui okkom. Og i vers 12 sier han vågjere, sier vi at vi ikke har synda, så gjør vi han til god, til liknare, og år hansara ikke ui okkom. Jesus sier, vi lærersvenner søgnar, hugsa vi om å holde fast just evnen om sannleika, så sier Jesus vi lærersvenner søgnar og Johannes evangeliet kapittel 8 og vers 32, eller vi kan teka fra vers 31. Jesus sier ta vi jødanar så var kommet til trykva han, vera tid i året møgnom tid av sannom lærersvenner møgner, og tid skulle skylda sannleikan, og sannleiken skal seta til kom fruger. Vi husker om hetta, at om sannleiken ui okkom, ta mester, at trykka vid evangelium, trykka vid at Jesus han som han sier seg vera, trykka vid til at han døye av Golgata krosset, trykka vid at han reis opp etter påskamorgon,
så skulle vi være frelst. Hetta penslar Paulus øyla greit fram fyrir okkom i Rombraunen, kapitel 12, vers 9, og så leser vi det sinter vi er herfra. Tog om tro vi munnen hjarta Jesus som Herra, og trus i hjertan er god restjan opp fra en deg, så skal du være frelstor. Tog vi hjertan trur ein til rattvise, og vi munnen hjartar ein til frelse. Og så sier han såleis i vers 13, til hvert han i kallar og navn Herrans skal være frelstor. Og hette er det horest alit som vi har sett okkur alit av. At trykka vi tog som Jesus sier, trykka vi tog honom, ja, men så skulle vi være frelst. Det er ikke nekka at ivastoi, ikke nekka at du kanskje er frelster, eller at du møvlig er frelster, men det er ikke ive. Det er sørste årene som Jesus sier av krossen sambarst Johannes. I de årene som vi leser i Johannes 19, vers 30. Ta nå han er i finnes i etikken, sier han, til fulltjørst. Så bøkte han høtte og gav opp andan. Det som heter orange mester til fulltjørst, så gjør vi atter og jødeskom skatteoppgjøren, et oppgjøren innanfor rockskap. Her og ta i rockskaperen li og gjørt vidgjørtur, eller generelt vel hukt etter her, ikke nekka å sette pritsen av. Så det samme året av hebraiskum som vi brukte her på at det er fullgjørst. Hetta mest for okkom, at det skuldabrevet som og til å heva i måte gode, det mest alle de gjerne som vi har just skreft i måte gode, alle de domere som vi har lagt om okkom, at det er alt golde. Her er ikke som man kletser i, det er fullgjørst. Noen vers i Gamla testamentet som er halvt i løse så støvna, det er så støvna som vi er i Øyla vel er i Sakaris kapitel 3. Sakaris var profeter i Jota at han var at Jota har vært utlagt i Babylon. Og ta det så var det kommet atter til ta lova i landet at han var utlagtene. Så færd Sakaris hessa sjånene her på en, som vi leser om i 3 kapitlet. Nå lät han med en sutja Josva, hovesprest. Han stod framför angel Herrans, og Satan stod under högre li hansara, att bära fram klävo emot i honom. Men Herren säger vi Satan, Herren revse till Satan, Herren revse till han som är utvalt i Jerusalem. Hessen ikke brantor, ryktor ur eltnon. Det er så ikke kanskje som mynden av fyrdekom, at Josva sender en stor hasate her Satan er akkerran fyrre, at det er syndnar som han har gjørst. Somleis stendte godt her som domare, som så skal møte kvars om en så akkerranar passa eller ikke. Hoksa nemlig om dette som Herren sier vi Satan her på et. Hessen ikke brantor, rykter ur eltnon, etla vi årum, hessen ikke langt bjergaur. Josva stender her, vi skittnom klævon, framafyr anslun. Ta teker anslun til åra og sier, vi tar i framafyr hon stå, fyrir time som standa framafyr Josva. Let han ur henne skittnom klævon, og vi han sjálvan sier han, og sier anslun, beilas til Josva, at jeg har tidsi misprotukt borstu fra ter, og to skal være leten vi har til klæge. Og vi tok seg nemlig om hekta, at Josva, han var bjergaur, han var ryktur ur eltnon, og hans misbrot var tidsi borstu fra honom. Så leser eist og støvan, tja ein og kvarjum, frelst og syndara, som er sett sitt alit av Herren Jesus Kristus, at tar man ena finna skal standa framma for gode og få en dom som man ena for hever oppe på borren,
fer nekar av verja til ta. Om du ikke trust av sonen, så skal du standa utan verja. Her vil ånden at teka tøyne med misbrott, bortsett fra tær, og til farstand domen som du hever oppe på borre. Men du i sonen, sannleiksen og tær, trust du evangelien, så får han säga såleis vi til, jeg har tidlig misbrott ut, bortsett fra tær, og du skal nå være leten, og vi har til klæge. Hette en underfull og en utrolig deilig glede og vogn å hava. At okkara frelsa hever ikke vi okkur sjálfum a gjerra, til ikke vi som kunne bera nega fram til Herran, til ikke vi som kunne gjerra nega fyrir at oppnå okkara egna frelsa, til bare eitt navn under himmelig givet, så menneska sal kunne være frelst vi. Så det hikker etter öllum imenskun lærum, vera nok til som det ena fyrir vera må, så sutja vi ein samanheng i öllum, og det at du måst gjøre hetta, eller at du måst gjøre hatta. Om du utvider tar inn gode gjøre vi tar inko, ja, men så slipper du kanska inn i paradis, så slipper du kanska inn i himmelen. Men sannleikjen, så vi prater her i kveld, hesen, at det kan gjøre det samme hva du gjørst. Du kanst ikke rett og stjøte til sjølvan. Det ikke som du kan sjølv gjøre at vi alltid bygd av hva Jesus Kristus har gjørst for til. Vi leser i Efesos 2, vers 8. Til nei det frelst, vi trygg, og til ikke at du kan sjølvan, til gav av Guds, ikke av verskom, for at ånden skal råse seg. Og hoksa nemlig om hetta, at det ikke av okker egne verskom. Vi kunne ikke råse okker av nøkron øron, undan tidsi av tog, som Jesus fyr i okkom. Nega som jeg glemte jeg sier Johanne, som vi kommer tanke om det, til har vi lest om disse søvna i Johannes 8. Til hetta at det var en gammal sier til jødom, hessa tøyina, at av påskom skulle ein fengje være lett leiser. Til overver til vi hesson, til hesson fengjen, som heter Barabbas, skriftene lustet til å være en rånsmaver, en droppsmaver og en lovbrådare, som ikke andre hever oppebåret enn at loja krossdeia. Ta det hesson maver som hever synda, som hever just skreft, det hesson maver som er leisgiven. Barabbas en verlig personer, men somleis Barabbas eisne en mynd at her og mer. Av røktom så var det vi som finket han dolmen og okkom så vidt eia foa. Men Jesus kom i tøyn og min sted fyrir okkom så leis jeg vidt kunne være frelst og være bjergaie fra okkara ekte synd og misgjørum fra til dome som lagtur av okkom. Ta Jesus og ena for veri krossfester leser vi så hese hendingsna og i Lukas kapittel 23 og vers 39 her Jesus hongra krossnum og tvær mans henga li om li tja honom. Og han sier, og vi leser såleis i Lukas 23 og 39 annar av ildjarmannum og hingu her spotta av han og sier du ikke Kristus, frelst du sjálvan og okkom. Men hin hei at honom og sverre ötta seldris to god, to som som det samme dome, og vit av røttom til vi få atte til og gjerir okkara hav oppe borre. Men hesen hever ikke skreft gjørst. Og så det nemlig at vi leser underfulle årene som Jesus mittles interaksjoner som Jesus hever vi henta mannen som honker vi hans liv. Herre, minst til moin til du kommer i rydde tøynom. Og Jesus sverar honom, sannelig jeg sier til og det skal du være ved mer og i paradiset.
Hetta er nemlig støvan som vi mennesker er i. At vi kunne velja et av breka frelsaren. Ter er kvöld, kunnkjørst evangeliet. Jeg vet ikke om du nekket over hørst evangeliet før, jeg vet ikke om du langt og øst frelster, jeg vet ikke hva tøyn støva er, hva tøyn personlige, salarlige støva er, men jeg vil gjerne heita til at gjøre som den ene rånsmøveren, og hjerta Jesus som Herre og frelsere, og ikke gjøre som hin og bare hova og spotta. Tøy oansett om du vil det eller ikke, oansett om du trus det eller ikke, så skal du ena finna standa framafyra Herren. Og ta ved det ikke som frelsere, men som domare. Og du skal ikke være sparter fyrir det som du hever gjørst. Du vil bare innlega heita til at gjørta Jesus som Herre og frelsere, at leita til Herren, medan han er å finne, og kalla han til stund han er nær. Tog for dag som gonger er bare ein dag styttre til at du kom i hans herre. Jesus gjev lærersvenn søgnom nekvtetjen på hva for jeg henta og punter at du kom i hans herre. Vi så ikke langt nå, byrjan i hesten er noen imes ting som har hendt. Australia har lova i brennande elde. Milan har ikke sagt om det, men i Indonesia har flere gåsfjall gåst i senast viknar. Vi så ikke vevlagsbrøydgar, vi så ikke at vever og vinter sekvar uppföras annerledes enn hva det annars vanlig hadde gjort. Vi så ikke tjå reisa seg opp mot tjå, så vi ser flere finner heimsøvne. Og nå i 2020 så ikke at alle heimer øttast, og alle heimer inn i benchen. Og hatt er eiseneka, så Jesus eisene nevner som eit av dem tog artetsen, så hente arren. Vi vet ikke nær akkurat ta verer som tjover av nått, ta han kjemer. Tog vil bare heita at medan tog hever tog, medan tog eier dagen, løt noe i dag. Et sikve evangelium, et sikve Herren Jesus Kristus, og til skatt for frelstor. Amen. Takk for det, Egon. Det skal bådskaper. Vi hører nå jeg synes jeg tar sanger, og den andre kommer enda. Og synes jeg nå takk og si det for alt. Takk jeg sier til for alt, tog kærleik stor og ta jeg kjenne meg hver gang du mer kraft ta ord tut mer ber tog tu stamklektor som aldrig vika största kjolt meg nødleikar tog tu stamklektor som aldrig vika största kjolt meg nødleikar takk jeg sier til for alt, tog kærleik stor ta jeg kjenne meg hver gang og i meg kraft ta ord tog mer ber tog stamklektor som aldrig vika styrsta kjolt meg nødleikar du stamklektor som aldrig vika styrsta
kjort mein ødeleikara. Ja, så jag vet, god skap med hjärsta. God skap i mer ett hjärsta herra, men du i dag. Entur nutja til sal og sinnala. God skap i mer ett hjärsta herra, men du i dag. Entur nutja til sal og sinnala. Vær vøyt med tjater, en liva vil ter nær. Lät aftur tun anda virka ui mer. God gjev tu mer fred, så gledjena av nutjon. Og vi tekta moi sal skal prisa ter. God skap i mer ett hjärsta rätt i den. Endur nutja til sal og sinnala. God skap i mer ett hjärsta rätt i den. Endur nutja til sal og sinnala. Vær vøyt med tjater, en liva vil ter nær. Lät aftur tun anda virka ui mer. God gjev tu mer fred, så gledjena av nutjon. Jo vi tekta moi sal skal prisa ter. Jo vi tekta moi sal skal prisa ter. Ja, det møtte jeg i kveld kom enda, og jeg bare takka sangaren for det, gav sangen, og jeg kvann takk for talene. Og takk til tikkene som lytte jeg her i kveld, her hjemmefra. Og min bønn som jeg kvann nevnte, at akkurat bønn at du tidser mot som frelser noen. Så kom til så nye støve, at Jesus frelseren til en liv. Du tidser til støvene at takk honom for frelsene. Til min bønn at du gjør det i kveld, Arne og sent. Og kanskje du tidser mot frelseren noen, så min bønn til at du oppbygd i kveld, at du kommer at få seg glede natter for å ta frelse. Og han givet i åkken, og ja. Nästa höstkväll tar jag så jag kvar natt att tala. Kvällens tala om kvärt sannleike. Tar jag kan så tala om hur ska nu leva den sannleiken. Och jag också att ända vi läsa Johannes 14:6. Jesus svarar honom: "Er väveren, sannleiken och livet. Ongen kommer till färden utan vi mer." Ska inte bön. Herre, takk for møtet i kveld. Takk for at du er vi og nødlån, og be om at du var fremme hvis vi og jeg ser tog her i støvene. Jeg ser det og greit og nødlån går godt, men vi kunne kvile tog at du alltid er tjak, og du er stabiler går godt, du støver at det er alltid samme støver fremme for tjak og godt, at du brøyt stångene. Takk for det. Be om å være vi myndelig noen i följen och runt om i hemmen går god att du inte en visdom till att täcka det rätt stövnar går god. Det blir om. Be för jag vet att må komma känna till går god och komma känna till en bättre och så till en större går god. Tackar så för att frälsarna går god. Det underfulla frälse till giv jag kan gå god. Och att vi kunde måste känna större och större för kvant det gång. Yes namn, amen. Ska bara ända lösningen att nästa sunnekväll eller sunnemorgonen tar vi så präpodling gatter och mikkvällen tar vi så
bønnermøte. Og så vi det sånn, nei, så var det høstkvällte ungdomsmøte og ta helt så. Ja, takk for kvällt.